om tømmer, så kan man jo si at det er en slags mellomting mellom natur og kultur. Det er et naturprodukt som er i ferd med å foredles eller kultiveres. Ser du strengt tatt noen forskjell mellom natur og kultur? Nei, i grunnen er det ingen forskjell der. Naturen er vel en del av vår kultur. Det, når jeg skriver disse andre diktene, så er det altså en tekniske kultur, den overteknifiserte tilværelse som vi fører nå. Det er den jeg i mange dikt nå advarer mot. Men tømmer, det er jo en del av naturen. Det er noe positivt i tømmeret.